Det er lunsjtid på Donald Grieg videregående skole. Maria Kleppestad McCulloch pleier som oftest å ha med seg en hjemmelaget matpakke. Hun prøver å holde fokus på å spise variert. Jeg prøver liksom å ha det litt lett, så en del salater om lunsj og middag og sånn. Også om frokost så noen barer eller noen yoghurter eller noe sånt. Maria er ikke alene når det kommer til å opprettholde et sunt kosthold. 3 av 4 ungdommer mener at de helt eller delvis unngår mat med mye sukker og fett. Undersøkelsen gjort av SIFO i 2014 forteller at ungdom i alderen 15-29 år fokuserer mer på å opprettholde et godt kosthold nå enn tidligere. Marit Stene er helsesøster på Nordahl Grieg og har god erfaring med ungdom. Jeg vet og ser at kosthold er viktig. Og det er faktisk, det kan ha stor betydning både for fysisk velvære, for psykisk velvære, for skolefungering. Der er jo forskningsrapporter som sier at dette her, at du har et godt kosthold, faktisk kan gi deg den 5-eren og 6-eren du trenger, i stedet for en 3-er og 4-er. Altså, så viktig er kosthold. Jeg tror ikke ungdommene spiser så veldig usunt. Vi gjør det av og til, selvfølgelig. Det gjør vi alle. Men jeg tror de fleste er ganske fornuftige. Mye kan tyde på at det ligger press rundt det å spise sunt. Spesielt jo nå i januar, siden alle skal være så utrolig sunne. Men jeg føler at kanskje det presset på å spise sunt var litt verre før. Jeg tenker at de burde egentlig bare ignorere den stemmen inni hodet. Altså selvfølgelig, du skal ikke bare gasse på med sjokolade og boller og alt mulig. Men du kan liksom ikke tenke at av og til så kan du slappe av litt.